det er ikke det at mediene ikke nødvendigvis fungerer, men det som virker for meg ikke fungerer, er jo at selv at vi får belyst at et prosjekt går så avsindig til helvete budsjettmessig, og spesielt i de samferdselsprosjektene, så er det likevel liksom, det er ingen som står bak, det er ingen som på en måte lider noe, en konsekvens av å måtte skifte jobb eller gå av, eller stå foran en medien og forklare hva faen er det som har gått gærent her da? Altså, fordi du finner ikke den ansvarlige personen eller personene eller grupperingene som vi kan si, men hva skjedde her? Dette her er helt uakseptabelt. Altså, dere har brukt 1 milliard når dere sa dere skulle bruke 200 millioner på det her. Det er jo totalt uakseptabelt. Ja, nei, den nye normen er å ta ansvar ved å bli sittende. Er det ikke det som er... Dette skal jeg rydde opp i. ja, for å rydde opp. Opplever vel at det var vi var strengere i den offentlige samtalen før egentlig, tror jeg faktisk med sånne ting og men det fortsatt egentlig mer sånne ting som altså det eneste som har ført i nyere tid som jeg kan komme på, at folk faktisk har måttet trekke seg har vært sånne ting som Ropstad på grunn av personlige valg av etisk karakter. Altså det tar man i offentligheten fortsatt folk på, og det fører til får konsekvenser. Men jeg tror det er ganske mange de toppolitikerne er liksom de er så utsatt fra før, og det er liksom det letteste liksom å ta og de som på en måte bærer hele partiet, det er så mye stå på spill der, men det er de her mellomskiktet, de her topplederne i offentlige institusjoner og bedrifter og som da også aldri stiller opp. Jeg tror det er to problemer her. Da. De stiller aldri opp i diskusjoner eller med. De har liksom bygd noe, en sånn port av kommunikasjonsrådgivere som rundt seg, som uttaler seg på vegne av etatene eller bedriftene, og så slipper de å gjøre noe. De slipper å vise ansiktsrikt. Vi vet ikke hvem de er, og det er så mange av de, og de har enorme lønninger. Står ikke til ansvar for noe som helst. Vi vet ikke hva som foregår internt. Ja, nei, du har det sånn som han, broren til Raymond Johansen i Oslo, som vel ble... etter at de håpløse forholdene som han stod ansvarlig for den byggeetaten, jeg husker ikke helt vårt boligbygg eller noe som det heter, så ble han flyttet bare til en annen del av Oslo kommune, men fortsatt med kjempehøy lønn og med en sånn der... mandat som ikke var et mandat, hvor de bare surrer rundt og flytter papirer og tjener penger og drar på møter i utlandet og sånne ting. Så man føler liksom ikke helt at pisken er der for å irettesette de som ikke følger opp ordentlig. Det, jeg er enig i det, altså. Ja, vi burde ha gjort noe mer med det. Men, ja, helt klart. Men det er jo sannsynligvis, så vil jeg kan se for meg at de første sånn, motargumentene blir som så kan det her og jobbe med det her på en måte. Ja, men juridisk sett umulig å si opp stillingsvernet er så sterkt. Men altså, da må vi gjøre noe med det juridiske da, med beslutningstakerne som sitter, at liksom, det er ikke helt, altså du kan ikke gå helt bananas og bare stikke fingeren i munnen og synes at dette her koster så mye, og så ikke bære noen kostnader av den viktige posisjonen du har. Da. Så, men det er jo også tilfeller, jeg vet ikke hvor mange det er, men det er også et sånt nytt sånt våpen, det er jo kommunikasjonsrådgiverne, det er en ting, men det er sånn, hva er det ofte mange, skal vi si, ofte personer under press gjør når de liksom er under voldsom press, da, men da sykemelder de seg, og så er de ute av liksom diskusjon, da snakker de gjennom en advokat eller en rådgiver, og så er det sånn, så kan man melde seg ut av ansvarsområdet sitt. Da. Ja, men vi må ikke glemme at regler og lover, det er jo det vi har demokrati for. Vi kan endre ting hvis vi ser det formålstjenlig. Så det er ofte, jeg liker ikke når noen stanser en politisk samtale med at loven sier datt, eller forskriften sier dutt, da, hvis resultatet er koko, så er det jo loven og forskriften det sannsynligvis kanskje er noe galt med, som man må ta en nærmere titt på. Ja. Diskusjoner ut offentlig stillingsvern og sånne ting, det er en omfattende sak. Det er en på en måte, jeg synes det er en ganske sånn, det er en ganske stort sprik, sånn som samfunnet vårt har organisert i dag, da, hvor du på den ene siden har i privat sektor veldig mye bruk av midlertidige ansettelser
og arbeidsvilkår for folk som blir rene kasteballer og ikke har noteringsvern omtrent i det hele tatt, for det er måten å få noe å gjøre på, kontra det vi på en måte tilbyr ansatte i offentlig sektor som så å si umulig å få fjernet noen hvis de har gjort noe ordentlig galt. Eller hvis de har gjort noe ordentlig galt, så er det jo faktisk sånn at det egentlig er rom i lovverket for å gi folk merken også der. Da. Men, det er kun nesten bare MeToo som liksom, er noe i den altså, ja, altså, av den sosiale karakteren som altså, går på, noe. Det går jo på lovbrudd, da, men altså, å gjort noe ordentlig dumt sånn, med offentlige penger, så lenge de har fulgt, så lenge de på plausibelt har fulgt retningslinjer og tildelingsbrev eller hva du har fått. Altså, så lenge du har på en måte holdt deg innenfor rammene som er satt av, så kan du også tatt utrolig dårlige beslutninger. Da. Og det er ikke oppsigelsesgrunn, det er det ikke. Men ulovligheter er jo ikke lov da. Kanskje få noen bonusordninger inn i staten med at hvis du greier å holde på dette budsjettet her nå med dette samferdselsprosjektet, så vanker jeg litt av syten tur på deg, Roar. Det vet jeg faktisk ikke om vi har. Jeg vet ikke om vi har det i dag. Et insentiv for det som piske prosjektene sine til å gå i null, da? Det er kanskje, det kjenner jeg faktisk ikke godt nok til, hvorvidt vi har noe som helst rom for insentivordninger i offentlig sektor. Det hadde egentlig vært fornuftig.